Nå skal vi se på et program som lar deg styre Squeezybox via enten iPhone eller iPod. Programmet heter iPeng. Det får du kjøpt på App Store. iPeng lar deg styre Squeezy Center som ligger på PC-en din, og får opp all musikken her uten at noe av musikken ligger på selve iPoden. Her blar vi lett i artist-mappa. Bare velge et album du har lyst til å høre på. Trykk på en sang. Og så starter den. Ved å trykke her nå, så kommer vi over i spillmodus. Der vises hvilket album som spiller. Ved å dra til siden får du oversikt over alle sangene på albumet. Ved å dra til den andre siden får du oversikt over hvilke spillere som er tilgjengelig. Den som lyser her nå er TV-stue, for det er den vi er på nå. Men vi har også spisestue her. Det er da mulig ved å trykke på de to ikonene, og så splice dem sammen, så de vil spille samme musikk. Da har du mulighet til å høre på samme sang uansett hvor i huset du er. Du har også muligheten til å spille forskjellig musikk på de forskjellige spillerne samtidig fra samme iPod. Vi kan se på responsen her. Alt går trådløst, men allikevel gir det en veldig god respons. Ser det skifte med en gang jeg trykker. Så bruker jeg iPoden som fjernkontroll i forhold til den. Anbefales på det sterkeste.